Ja, hallo. Da ser det ut som klokka mi er akkurat 00:16. Så da er jeg på plass da. Det var så vidt jeg husket på det, for jeg surret med noe som jeg synes var så utrolig artig sammen med datteren min. Så var det sånn her, åh, klokka er 4:10. Så da tenkte jeg, ja, jeg får jo, siden jeg har sagt at jeg skal streame, så må jeg streame, vet du. Så det er sånn. I dag streamer jeg fra kontoret mitt. Det er vått og rått og regn og ruskevær ute, så det er sånn, jeg hadde håpet at jeg liksom skulle egentlig få sendt noe fra en eller annen fisketur eller noe sånt, men det får vi ha til gode, rett og slett. Det er en flott søndag uansett. Jeg har allerede vært ute på vift, vært på noe som heter Buggegården sammen med barnebarn og koset meg storlig sammen med dem. Og det er noe med at denne tida som man har nå, at man tar vare på øyeblikket. Det er viktig å ta vare på øyeblikk. Og jeg ser at dere kommer poppende innom her, den ene etter den andre. Det er så flott at dere følger med på klokkeslett, og sånn, selv om jeg hopper litt rundt på søndager. Onsdager forsøker jeg å være ganske så presis på at jeg holder meg til 10:00. Så jeg har lurt på litt på om jeg bare skal ha på onsdager fremover, sånn at dere er lettere å holde styr på meg. Neste søndag er jeg for eksempel da jeg oppe i Finnmark. Korsfjorden. Vi får se om det blir noe stream da. Det må vi bare se. Det blir kanskje litt på impuls. Men når man er i fart, så er man i fart. Og så tenker du kanskje, liksom, Solfra, har du aldri ferie? Jo, jeg har korte snutter, for jeg blir så sliten av ferie. Det høres sikkert veldig dumt ut. Men det er sånn, jeg liker å være i aktivitet, jeg liker å gjøre det jeg liker å gjøre, jeg liker å være sammen med mennesker, jeg liker å snakke om det jeg lever i, og det jeg tror på, og det jeg står for, og så videre. Sånn. Så det å stadig være i samtale med folk, det er bare sånn man trives med. Og da kan du si, hvis man skal tvangs ha ferie på alle premisser, så blir det veldig rart. Men det er viktig å ta vare på øyeblikket, som jeg sier. Disse øyeblikket, de kommer aldri tilbake. Det finnes på en måte noen sånne momentumer i livet hvor man, hvis man ikke følger med, så går man glipp av det. Jesus, han sier veldig mye sånn, se på, legg merke til. Og det er så mye vi går glipp av hvis vi ikke stopper opp og ser etter. Det var noen som snakket om, det var Pernille Strand, kona til Jørn Strand. Hun sa noe som satte ord på måten jeg tenker på. Hun sa at når du leser, så les sakte. Stopp opp og se hva som finnes. Altså når du leser Bibelen, så les sakte. Ikke sånn at du graver deg fullstendig ned, men tygg og tenk på hva er det egentlig som finnes her. Og det er det er sånn jeg leser. Jeg grubler ikke for dypt, for da kan man bli helt gal, men jeg liker å tenke over, hva er det egentlig jeg leser? Hva er det jeg egentlig, hva kan jeg lære ut av det her? Hva betyr dette for meg da? Ofte når man leser Bibelen, eller kanskje er på en eller annen setting, så tenker man at nå skulle den vært der, og den skulle hørt det, og det var noen andre som skulle hørt den tingen, og mens tenker jeg, ja, men jeg er her, så kanskje jeg burde høre etter selv, rett og slett. Så nok småprat, sånn egentlig. Jeg tenkte, hva skal jeg snakke om? Det er det jeg lurer på hele verden, ikke sant? Hva skal jeg snakke om? Hva er det? Så vet jeg at en av dere spurte meg om ikke jeg kunne snakke om dette med lovsang. Om jeg kunne snakke om dette med det musikalske, da, den biten. Og da kunne jeg jo sikkert hatt en haug med bibelvers klare for deg, og jeg kunne hatt en hel haug med ting listet opp i forhold til dette med lovsang. Men jeg tror kanskje det er greit om du leser det selv, men jeg har lyst til å bare dele noen tanker. Jeg har ikke den hele og fulle åpenbaringen på dette med lovsang, men jeg ser veldig viktigheten av hva musikk gjør med oss. For eksempel jeg selv, som jeg har jo levd et liv nå, og
når jeg hører musikk fra forskjellige faser av livet, så bringer det tilbake minner, kanskje både gode og dårlige. Det bringer tilbake minner, og det skaper følelser, det skaper noe i hjerte og sinn. Og jeg tror musikk er noe som preger oss mer enn vi er klar over. Jeg husker denne sangen som heter «O store Gud». Ikke sant? «O store Gud, når jeg i undring aner den jord, det du har skapt og alt dette her». Nå husker jeg selvfølgelig ikke teksten når jeg skal prate da. Men denne «O store Gud», den er så mange som på en måte er kjent med den, uavhengig om de er kjent med tro og sånt, så er det den «O store Gud». Og den forkynner, den prater om Guds enorme storverk, om hvor når man ser seg rundt på en måte, at man kjenner at det er noe i en som bare, det skaper en beundring, det skaper en undring, det skaper noe. Når vi begynner å se oss rundt på universet og på skaperverket, da. Og store Gud. Jeg kan huske når jeg var helt ny som kristen, så kunne jeg aldri høre den uten å gråte. Fordi jeg hadde et minne med den sangen. Og det minnet, det var helt tilbake fra da farfaren min døde. Og den sangen, den ble synget i begravelsen hans. Og den gangen, altså, var jo ikke jeg noe kristen, jeg var jo en ganske ung jente. Jeg var ikke så gammel jenta når farfaren min døde. En utrolig, utrolig viktig mann i livet mitt. Han het Arthur. Og for meg så er det sånn, når jeg tenker på han, så er det bare gode minner. Det er bare en sånn som en farfar skal være. Alle burde ha en farfar som Arthur. Og minner strømmer på. Men jeg kan jo da huske den siste tida hvor han var syk, og når han til slutt døde da. Og jeg kan huske denne sangen «O store Gud» ble synget i begravelsen. Og jeg var jo såpass ung at jeg ikke på en måte kanskje forsto alt, men jeg forsto at farfar var borte. Og det var ikke sånn at jeg tenkte at det var Gud som hadde tatt den, men jeg kjente at det... Og den sangen, jeg tenkte vel ikke så mye på den da, men den satt der som et minne. Og så senere da, når jeg mange år senere skulle plutselig befinne meg i en menighet, hvor de synger «O store Gud» i alle former og fasonger, så for meg så rørte det så sterkt ved følelseslivet mitt, at jeg klarte ikke å synge den uten å gråte. Jeg klarte ikke å synge den uten å tenke på den begravelsen og det som... Og det tok lang tid før jeg kunne synge det med rett hjerte. For jeg forbandt det med noe helt annet. Jeg forbandt det med tap. Jeg forbandt det med smerte. Jeg forbandt det med barndomsminner. I stedet for å knytte det til Gud. For det er en lovprisningssang. Det er en sang som er til Gud. Det er ikke bare en flott underholdningsvise, eller noe som skal framføres for å skape vemodighet og skape stemning, for å bruke et sånt ord. Det er ment, den er skrivet som en lovsang, og hvor ofte vi egentlig kanskje bruker ting feil, fordi vi på en måte ser, så ja, vi legger kanskje ting i det som ikke er der. Nå ser jeg mamma skrive en kommentar. Godt at du er på plass, mamma. Vi ses etterpå. Jeg kommer en tur etterpå. Hege er på, har fått et stort hjerte fra henne. Koselig med kommentarer. Jo, dette med lovsang, da. Hva er det? For vi kan synge sanger til Gud, om Gud, til hverandre,
vi kan, men på en måte, det er forskjell på lovsang og tilbedelse. Lovsang eller musikk i det hele tatt, det kan ha utrolig mange fasetter. Men når du for eksempel tenker på denne sangen, «O store Gud», så henvender du deg så direkte til skaperen. Og hvor mange som synger det her uten egentlig å tenke over hva det er de synger. Når jeg i undring aner, er det det der? Den jord du skapte ved ditt guddomsord. Jeg kan jo når jeg synger, men det har blitt gjort dem så mye på teksten, at dette jo ut når det er mye sånn. Jeg liker på en måte den teksten jeg lærte først, og det er jo rart med det. Men lovsang er ikke underholdning. Lovsang er ikke ment å være oppvarming for presten, predikanten, talen. Det er ikke ment å være noe som vi skal prestere, og noe vi skal på en måte imponere sidemannen med, at se, jeg kan tekstene. Lovsang er, i bibelsk kontekst, så er lovsang, det var lovsangerne de sendte først i krigen. Aller først så sendte de lovsangerne, så tenker du, når vi skal i krig, skal vi liksom drive av å synge, og hva skal vi gjøre med det, liksom? Men det var det, så det bibelske her, det at disse lovsangene, de skulle handle om Guds storhet og Guds allmakt. De hadde en forkynnende effekt, og de hadde en trosstyrkende effekt. De hadde en proklamerende effekt, og de skal fortsatt ha det. Lovsangerne, de skal fortsatt være de som går først inn i krigen. Og det er en utrolig åndelig krigføring når man dveler ved hvert eneste ord og mener hvert eneste ord og synger ut hvert eneste ord. Og hele himmelen er til enhver tid full av lovsang. Så vi trenger å øve når vi er her nede, for når vi kommer hjem til Jesus, så vil det være en evig lovsang der. Jeg har jo lovsangere til stede når jeg preker. Jeg har lovsangere til stede når jeg, uansett om jeg er på besøk, eller om jeg har mennesker som reiser med. Og jeg, for mitt vedkommende, jeg føler på et veldig behov for at lovsangere og forkynnere og teknikere og møteledere og så videre må jobbe sammen, stå sammen, be sammen, være koblet sammen, fordi at det er, som jeg sa i sted, lovsangerne i et møte er ikke kun et oppvarmingsspenn. Jeg husker jeg hadde en lang periode, i og med at jeg er en sånn ordets forkynner, da, i og med at jeg er veldig glad i ordet, skriften. Så jeg hadde lange perioder av livet hvor jeg tenkte, nei, jeg gidder ikke å gå på møte før, jeg gidder ikke å komme inn på møte før de er ferdig med å synge. Fordi at jeg tenkte, nei, vi skal ha ordet. Nei, vi må ha ordet. Vi skal ikke bare ha alle disse sangene og underholdning, vi må ha ordet. Og da, altså, jeg tenker på hvor lite jeg forsto, hvor lite jeg skjønte av viktigheten, og egentlig hva innholdet av disse sangene kan gjøre i livet, hvis du tenker over. Jeg merker det nå, senere i livet, så har jeg også sittet på noen møter, og jeg har kjent kanskje jeg har vært sliten, og bare synge med, fordi jeg kan sangene, og liksom bare la, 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 og hodet mitt har vært et helt annet sted. Lovsang er ment å være koblet på hjertet. Og så tenker du, ja, men jeg liker ikke disse nymotens lovsangene. Nei, kanskje ikke. Men de er også født av Gud. De er også født av den hellige ånd. Ja, men jeg forstår ikke de greiene. Hvorfor må vi synge de samme tingene om igjen og om igjen? Kanskje vi er nødt til å synge de samme tingene om igjen og om igjen, til vi faktisk tenker over hva vi synger. Der har vi Mona og Jon. Musikk er en gave ifra Gud.
Musikk ment og brukes til oppmuntring, formaning og trøst. Lovsangen et våpen som det kanskje mye krangel om, mye sånne meninger om. Men så for meg så kan du si gamle sanger, liksom, hvor vi synger om navnet Jesus, blekner aldri. Det sånn, ved Jesu føtter er stille stund. Det finnes en sånn utrolig bevisstgjøring i det, hvis du hører etter hva det du egentlig synger. Jeg kan faktisk finne på det noen ganger, at hvis jeg ikke enig i det som synges, så synger jeg ikke. Fordi at det så viktig for meg hva som kommer ut av min munn, og at jeg har hjertet mitt koblet på. Jeg vet om mennesker som har blitt helbredet under lovsangen. Jeg har vært om mennesker som har opplevd syner, sterke åpenbaringer, når de har koblet på hjertet sitt i lovsang. En av de sterkeste synene og åpenbaringene jeg har hatt av Jesus, har kommet under lovsang. Det finnes en sang som noen jeg kjenner synger, som heter hva heter det? Isn't he beautiful? Det noe sånn. Og den handler liksom bare om hvor vakker Jesus er, hvor skjønn han er, hvor til stede han er, hvor enormt stor omsorg han har, hvordan han elsker oss, og den skjønnheten og den majesteten han er. Og det er jo en sang til å synge om ham. Og i det å synge om ham, så kommer han plutselig. Og i det tidspunktet så kommer han da plutselig inn i rommet mitt, inn i der hvor jeg var, eller inn i salen, inn i møtesalen. Og jeg fikk se han, jeg fikk se hva han holdt på med, jeg fikk et ganske kraftig syn av Jesus gjennom lovsangen. Og tenk hvor mye vi går glipp av når vi bare kommer rumlende inn litt godt ut i lovsangen, og kanskje irriterer oss over at noen synger falskt, eller noen synger eller en tone feil, eller et eller annet sånt. Og det ikke det det handler om. Det handler om at hjertets lovsang skal være med. Jeg kjenner flere som ikke kan synge. Det noen som sier at det ikke går an å si at du ikke kan synge. Men det noen som mener seg at de ikke kan synge. Men allikevel så kan jeg merke og høre at jeg er koblet på med hjertet. Kanskje de sånn halvveis nynner med eller hva, men de kobler seg på, rett og slett. Og når de kobler seg på, så blir de møtt av Gud. Det finnes mange tekster som er sånne. For meg så, for eksempel Bjørn Eidsvåg. Du kan kanskje mene mye om Bjørn Eidsvåg. Men jeg møtte Bjørn Eidsvåg da han var sykehusprest på Lier sykehus. Det var helt i begynnelsen, tror jeg. Kanskje han akkurat gitt ut den første CD-en sin, eller noe sånt nå. Det er noen år tilbake. Jeg var pasient på Lier sykehus, og han var sykehusprest. Og fordi at jeg hadde møtt ham sånn halvveis delvis da, i den situasjonen som pasient, så ble det til at jeg hørte på sangen hans, fordi han var da prest. Og kan du si, når du hører på sangen hans, han har for eksempel den her «Jeg ser». Jeg husker jeg tenkte liksom, ja, det var liksom litt sånn fint og flott og liksom filosofisk og alt det her. Jeg forstod jo ikke det at «Jeg ser» er jo det at det er Jesus som sier at «Jeg ser». Og det er jo en av de sterkeste tekstene, liksom når han liksom, i teksten så er det liksom «Jeg ser at du har det vondt». Men jeg kan ikke gråte eller grine etter årene for deg. Du må grine deg selv, men jeg vil grine med deg. Altså, jeg ser at du er redd og alt dette her. Altså, hvordan Jesus egentlig snakker til oss gjennom musikk. Bekjennende musikalske tekster som han har hatt, ikke sant? Og,
mange av disse første tekstene hans, og så leser du, på en måte, hvis du hører etter senere, så hører du at det er en sår lengsel der, etter å finne tilbake til det hjerte, den troen han hadde en gang. Tekster som kanskje har blitt brukt og misbrukt og misforstått, har så dype, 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 dype spor i seg. Lovsang, musikk. En av de sterkeste tekstene jeg vet om, det er Åge Samuelsen. Og Jesus, du som fyller alt i alle. Det er en bønn. Det er en bønnesang, rett og slett. Altså man kan tenke, ja, jo, den var jo fin. Men det er en bønnesang. Og jeg tar fram gitaren, og jeg er ikke noe sånn, jeg er liksom ikke den neste lovsangslederen i landet. Det er for privat bruk. Jeg bruker det, og jeg kjenner mange ganger at når jeg tar fram gitaren og begynner å synge på lovsanger, så er det bare meg og Jesus, og jeg merker at han møter meg veldig sterkt i det. Men jeg hadde en lang periode for noen år tilbake, hvor jeg kjente at jeg stadig måtte synge akkurat den sangen, «O Jesus, du som fyller alt i alle». Og hele teksten er så sterk. Det handler om å få lov å være brennende, om å være fylt av ham, og ligne på ham, og det å falle ned for hans føtter, og være i hans nærvær. Og jeg sang denne sangen ofte uten å tenke så hardt over hva det var jeg sang. Men det ble en bønnesang. Det ble noe i meg som ropte ut etter noe mer enn det jeg hadde opplevd med Jesus frem til da. Og så, det begynner å bli en stund siden nå da, men den 22. mars i 2014 så fikk jeg bønnesvar. Denne sangen jeg hadde synget og bedt, den plutselig så fikk jeg bønnesvar. Plutselig så opplevde jeg, og det er en lang historie, men jeg opplevde at Gud selv kom og berørte meg på en sånn måte at jeg ble fylt til randen av ham. Det strømmet gjennom hele kroppen min, en så dyp og varm tilstedeværelse, en sånn fred som overgår all forstand, alt av bekymring forsvant, en fylde av Guds kjærlighet som brant i hele kroppen min, som forandret hele livskursen min, som gjorde at fra det øyeblikket så var lovsangen noe av det viktigste jeg kunne klare å forholde meg til. Jeg var avhengig av det. Jeg måtte ha sanger til Jesus, om Jesus. Jeg trengte det som en hjelp til bønnelivet mitt. Jeg trengte det som en hjelp til gudslivet mitt, til trua mi, for å kunne uttrykke det hjertet mitt var fullt av. Tenk på kong David. Kong David, han startet sin tjeneste, sitt liv med Gud. Han ble salvet av profeten til å være konge. Det står han var en mann etter Guds hjerte. Og han spilte. Og mye av den tiden han spilte, det var bare for Gud og for sauer. Ikke noe stort publikum, ingenting. Det var ute mens han var og gjette dyra, så spilte han, og han spilte, og han spilte, og han sang lovsanger, og som han som bare kom opp i hjertet hans, selv om ingen andre var der, og det ikke var noe annet lovsangskor der, noe som er slag, så spilte han musikk, og i dag, så mange, mange, mange år senere, så har vi salmene, som er skrevet av David, som har vært til så mye trøst, så mye oppmuntring, så mye visdom, så mye styrke, for så mange mennesker. Lovsang sømmer seg for det hellige, står det. Det er viktig å være sømmelig, er det ikke det? Sømmeligheten
Den kanskje misforstått. Lovsang sømmer seg for de hellige. Tenk på hvis du får tak i en gammel salmebok og begynner å lese ordet som står der inne. Så begynner du å ane at de menneskene som har skrivet disse ordene, de har levd et liv. Det er ikke bare rosa skyer, det er ikke bare fantastiske ting. De har levd liv. De har gått gjennom, kanskje mange av dem har gått gjennom forferdelige ting. De har mistet, de har tapt, de har vært gjennom tragedier. Og gjennom det så er det født sanger som virkelig ikke bare er noe du har funnet på, men det er faktisk det er født i ånd, det er født av Gud. Jeg har mennesker rundt meg nå som, og har hatt det i mange år, som skriver lovsanger som får dem av den hellige ånd. Og når de får disse sangene av den hellige ånd, så er det på en måte litt sånn, ja, kan vi ikke ta de gamle sangene da? Vi tar nummer 43, for den synger vi alltid. I stedet for å si at når Gud sier, se, jeg gjør noe nytt, skal dere ikke merke det? Det betyr at du må ta imot også det nye som kommer. Det er ikke bare i gamle dager at sanger var født. De blir født fortsatt. Jeg har lyst til å fortelle en ting til. Jeg vet mamma ser på, men mamma la meg gjerne fortelle akkurat den biten her. Sånn. Så, det begynner å bli en del år tilbake nå. Da. Så var det jo det at når jeg var en kristen, så var det populært å skrive sanger, synge sanger, og jeg skrev sanger, og mange rundt meg, de skrev også sanger, og det var liksom igjennom, det var bare en begeistring for Jesus, så skrev vi sanger. Og jeg var helt ny på veien, og jeg lengta jo selvfølgelig etter at flere skulle bli kjent med Jesus. Og selvfølgelig også var det jo, en av de som var meg nærmest, var jo mamma. Og mamma gikk ikke med Gud den gangen, var ikke kristen, hadde ikke gitt livet sitt til Jesus. Hun hadde en historie med Jesus, men hun hadde ikke gitt livet sitt til Jesus, og hun hadde tatt noen valg da, som gjorde at livet hennes ikke var så veldig sånn som Gud hadde planlagt det. Og så selvfølgelig, jeg lengta jo og ønska jo at mamma skulle møte Jesus. Så var det på et tidspunkt da, som vi var hjemme hos meg, og vi var bare noen få engler. Vi var en 3-4 jenter, og så var mamma på besøk. Mamma var jo til stede. Vi hadde bestemt vi skulle ha et husmøte, så da bestemte vi skulle ha husmøte. Og så var det ei som var der, sånn en nydelig, nydelig, nydelig jente. Altså bare, ikke bare utseendemessig, men hele hjertet. Og vi var nyfrelste, og vi var glade. Og hun med sine tre grep og litt pling og litt plong, og det var ikke helt perfekt alt sammen. Men hun hadde fått sanger av Gud, og hun får fortsatt sanger av Gud. Og mamma satt jo egentlig og var til stede, men hun hadde jo ikke noe, var jo ikke med og sang akkurat, var kanskje bare ventet på at vi skulle bli ferdig, ikke vet jeg. Men i hvert fall så bestemmer hun, Linda heter det, så hun bestemmer at liksom, ja, nå skal vi synge den sangen. Og vi, et par andre av oss, vi hadde jo vært med å synge litt på den sangen, vi var jo litt, synes jeg, og den var veldig fin da. Så vi var jo med og ville være med å synge vi også. Og den sangen het «Du er fri». Hun startet sånn, kan du se at Jesus er her? Og det er ingen selvfølge det. Og for den dagen han døde for deg, tok han syndene dine på seg. For han er seiret, og du er fri. Og så videre sånn. Og du kan si, Jesus har kjøpt meg fri. Det var liksom det som var innholdet i, og hvordan Jesus, dette med at Jesus døde på korset. Og dette var en sang som var så enkel og så sterk. Og midt i denne sangen, så vi aner jo fred og ingen fare, og tenker, åh, ja, denne er så sterkt, og takknemlighet, og vi
tenker over hva vi synger og hva jeg synes det er så. Og plutselig, uten forvarsel egentlig, så spretter mamma opp fra stolen hun sitter i. Og nærmest kaster seg i fanget mitt, mer eller mindre sånn. Og i det hun gjør det, så bare roper hun be for meg. At gjennom denne sangen, så skjedde det mirakelet at mamma fikk et nytt liv. Hun ble helbredet, hun ble satt i frihet. Hun fikk et nytt liv, det ble forvandlet fra det ene sekundet til det andre. Fra å være en fange til hun ble plutselig så smalt alle fengselsdørene opp, og hun var totalt fri. Og siden har hun vært det. Siden har hun ga hjertet sitt til Jesus 100%. Altså hvilken kraft det finnes i det musikalske, i musikk, i lovsang, i tilbedelse, i alt det her. Og vi skal, jeg tror det er viktig at det må få lov å få sin plass i vårt hjerte og i våre liv. Jeg vet jo noen som hører på her, som ser på, altså vi har, så noen av dere kanskje lagt merke til at det er Mona og Jon som kommenterer, det er mest Mona. Og den utrolige gaven hun legger ut hele tiden, at i dag vekte Jesus meg med en sang, og så legger jeg ut den sangen. Og så nå har jeg fått en sang til, og det er sanger, det er gamle sanger, det er nye sanger, det er vakre sanger. Det er sanger som gir styrke, som gir kraft. Det kan være alt ifra om det er på harpe, eller fele, eller trekspill, eller på, om det er trommer, eller om det er liksom, det var en som overrasket meg med å rappe da. Han rappet utrolige tekster og tenker, vet du hva? Ja, takk. Alt av mangfold. La det være alt ifra opera til hiphop, la det være alle slags type måter, sjangre, så lenge det på en måte beveger hjertene. Vi trenger musikk. Vi trenger det også, som nå, så ikke sant, musikken minner meg på. Det minner meg på alle hans velgjerninger. Det minner meg på ting som jeg kanskje har blitt satt fri fra. Det minner meg på, og jeg synes bare sånn, jeg tenker, når jeg begynner på det, vet du, så, men det finnes ikke noe vakrere for meg når jeg er på et møte, enn å se noen musikere i alle former og fasonger legger gaven sin på bordet framfor Jesus og tilber med den gaven. Altså, en jeg kjenner, han spiller fløyte eller forskjellige typer fløyter, og se han bare gi gaven sin til Jesus og bare tilber med den gaven han har fått, med det musikalske. Jeg har sett mennesker som spiller på bass eller på type sånne andre type strenge instrumenter, på piano, på trommer, på alt mulig rart, som bare legger gaven sin, og så bare tilber de. De løfter tonene sine til Gud i stedet for å imponere mennesker. Så er det ikke for å imponere Gud, men det er fordi at de spiller til Herren. De spiller til Gud. Og når du på en måte kjenner det der og bare kobler det på, og når du da kjenner selv at det berører hjertet ditt, i stedet for å tenke, nei, jeg liker ikke trommer, jeg liker ikke fløyte, jeg liker ikke, ja, men det der må du omvende deg fra i så fall. Fordi at det er sånn kraft i det at mennesker gir stemmen sin, eller gir gaven sin, talentet sitt, og legger det på bordet og sier, her er det jeg har, det jeg kan bruke. Så noen har talegaver, noen har musikalske gaver, noen har, vi har alle ting, men lovsangen må ha sin plass. Det står det, når Nehemia bygde opp murene på tempelet, så var sangkoret, musikerne, sto oppå murene og lovpriste og sang, og det var en sånn kraft. Du ser, lovsang er en så viktig ting i den tida vi går inn i nå. Og spesielt hvis du ikke føler for å lovsynge, da skal du i hvert fall lovsynge. Fordi at det,
Det noen som sier det da, at de mener at Lucifer, djevelen, han var, jeg vet ikke om det var så, for det på en måte det tolkninger av skriften, men jeg bare sier det rett ut, sånn, som jeg har forstått det, og det skulle ikke forundre meg at det var sånn. De ser at det var han som var lovsangsleder i himmelen, det var han som ledet lovsang, det var han som hadde det ansvaret med å sørge for det musikalske. Og når han ble kastet ut av himmelen, så er det sånn at han hater lovsang. Han flyr ifra oss når vi kommer med lovsang, fordi det minner han på det han har mistet. Det minner han på hans skjebne, det minner han på. Han hater lovsang til Gud, han vil ha lovsang til seg selv. Han vil ha sanger om fyll og fest og drekking og sånn som Mia Russen driver av og snakker om. Han vil ha sanger om djevelskap og sex og ran og alt mulig rart. Sånne sanger vil han ha. Men du vet hva, hvorfor skal djevelen ha all den gode musikken? Han hater det når vi lovsanger Gud. Da må han fly, han får vondt i øret, han skriker og løper en annen vei. Han orker ikke å høre på når vi har lovsang på. Så hvis du blir plaget av djevelen, sett på lovsang, syng lovsanger, løft sverdet ditt, løft hjertet ditt, og bare syng av full hals. Og er du på møte, og du kjenner, nei, jeg liker ikke den sangen for meg, så sjekk hva som synges, og så kobler du på hjertet ditt, og så skal du se at det plutselig så er det den himmelen som du opplevde var kanskje stengt. Da får du se sannheten, at den er faktisk veldig åpen. Som jeg sa, jeg kunne hatt masse forskjellige tanker og bibelsk undervisning på alt dette når det gjelder lovsang. Den største sangen av alle er Salomos lovsang, Salomos høysang. Sangen mellom bruden og brudgommen. Den vakreste sangen av dem alle. Lovsang sømmer seg for de hellige. Så jeg tenker vi skal være litt sømmelige. Lovpris herrene står med symboler og alt mulig rart. Lag litt bråk. Make some noise. Lovsang er bra. Lovsang er viktig. Og uansett hva slags innpakning det har, så er det innholdet og hjertet. Så rydd vei for lovsangerne. Sånn at de kan få lov til å gjøre det de er kalt til å gjøre. Fordi jeg salva for en spesiell hensikt. Og det må liksom være en ting til. Det står når Jesus hadde hatt nattverden. Når han hadde innstiftet nattverden. Så sa han at når de da hadde sunget lovsangen, så gikk de ut. Gjett hvem som sang lovsangen og var lovsangsleder. Det var Jesus selv som ledet lovsangen. Og han sang nok Davids salmer. Yes, nei, det var noen tanker herfra på en søndag. Kanskje du ikke er enig med meg, kanskje du er enig med meg. Det er ikke så viktig. Hvis du ikke er enig med meg og du synes det var kjedelige greier, så har du sikkert slått av for lengst. Men jeg hadde lyst til å dele noen av disse tingene. Jeg kommer til å kommentere etterpå, som jeg pleier. Men Gud velsigne deg rikelig. Finn noen gamle tekster. Finn, eller be Jesus om å minne deg på en lovsang. Og når du våkner om morgenen og du hører lovsangen i hodet, så tenkte jeg, det er Jesus som synger for meg. For han synger over deg, står det. Han synger over deg. Så med dette i minnet, så tenker jeg bare logger av, fullfører. Og så vit at det finnes så mye kraft til å sette mennesker i frihet, inkludert deg selv. Hvis du virkelig tror på det du synger, hvis du virkelig engasjerer deg i det du synger, hvis du virkelig ser hva tekstene handler om, og du virkelig kobler på hele ditt hjerte i det som skjer, så skal du se at kanskje du blir helbredet, kanskje du blir satt i frihet, kanskje du ikke trenger den eneste preken, kanskje lovsangen er preken nok akkurat den dagen, og så blir du satt i frihet. Så finn deg noe lovsang. Gå på Spotify hvor som helst. Finn deg noe lovsang og nyt dagen. Rett og slett. Så Gud velsigne deg rikelig. Og så kanskje vi ses på onsdag. Jeg håper det. Ok, ha det!